Når man skal på overnatting, så det jo ofte en del ting man trenger å ha med seg, og sekken kan bli ganske tung. Da det lurt å tenke litt på hvordan du pakker selve sekken, sånn at du får fordelt vekta godt, og at den blir så god som mulig å bære. Jeg starter med å fylle på i bunn med ting jeg vet jeg ikke trenger før jeg fremme. Da har jeg med meg to tarper og hengekøyeutstyr, som kan fylle bunnen av sekken godt, sånn at den også får en stabil bunn. Det tyngste det lurt å ha cirka midt i sekken og nærme ryggen. For meg i dag så det primus, matlagingsutstyr og en kamerabag. Så da prøver jeg å plassere det nærme ryggen på midten her. Og da har jeg jo litt plass å gå på her. Og da tenker jeg at jeg kan stappe den plassen med soveposen min. For å få fylt ut sekken. Da det noen ting som jeg synes greit å ha litt mer tilgjengelig på tur. Jeg har en pose her med type kniv, søppelpose, litt diverse. Den legger jeg fint oppå de tunge tingene. Og helt på toppen så legger jeg posen min med ekstra klær. Her har jeg for eksempel votter og en ekstra bøff hvis jeg skulle bli kald. Det kjekt å ha lett tilgjengelig. Jeg har fortsatt igjen noen ting. Jeg har et liggeunderlag, det må jeg få plass til. Det kunne jeg lagt bare på toppen her under lokket. Jeg kan også feste det på utsiden av sekken, litt avhengig av hvor stort det er. Jeg har en drikkeflaske. Den vil jeg ha tilgjengelig, så den legger jeg i den ene siden lomma. Og likens med termosen tar jeg på andre siden, for det skal bli cirka lik vekt. Noen småting jeg pleier å ha i topplokket på sekken. Det førstehjelpsutstyr. Det kartet mitt. Det en kopp. Og selvfølgelig godteri. Da skal denne sekken være ganske grei å bære på tur.